Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Hallo. Herman. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Du skulle si min kanal, så jeg hører det. I dag så sitter jeg her sammen med Olsen. Amalie Olsen. Så for dere som ikke vet hvem henne er, så er hun en YouTuber. Og et menneske. Og vi har akkurat spilt inn en video på hennes kanal, så abonner på henne og sjekk ut den videoen. Men uansett, hva er det vi skal gjøre i dag, Amalie? I dag så skal jeg sminke. Herman. Det her har ikke jeg helt peiling på. Dere kan se litt av når jeg gjør det selv her. På sånn her. Kilo, kanskje? Så her så har vi egentlig hele livet med å hoppe i en svær bag. Og det skal Herman få lov til å få på sitt ansikt. Men vi skal også svare på noen spørsmål. På Snapchat. Mm. Du har lagt ut en snap på din snap. Hva heter du der, Ing? YT Amalie Olsen. YT Amalie Olsen. Så da får du adde henne også. Jeg heter Herman Estal. Ja. Det er bare drag i vei. Ok. Hvor lenge har dere kjent hverandre? Det er vel bare snakk om timer, eller minutter, eller sekunder. Vi har jo ikke kjent hverandre før i dag, men vi har jo snakket på Messenger. Men det er jo ikke å kjenne noen person, eller? Det blir deilig, eller? Det er perfekt farge, alle sammen. Nei, men vi har jo, vi har jo snakket sammen på Facebook og sånn, men vi har ikke møttes før i dag. Nei, hva er deres største drøm? Dyp spørsmål. Hva er din? Kanskje det å kunne leve av og underholde? Ja, det er som det å kunne liksom jobbe med det vi driver med nå da, resten av livet. Ikke jobbe på kassa på meny, er det noe sant? Ikke sant. Nei, unnskyld Oi. Meny. Oi, unnskyld, det er jo... Ok. Foundation på. Hvem var deres første kjæreste, og når var dere sammen med den personen? Skal man ta det sånn useriøst opp? Fordi det er bare noe. Første seriøse forholdet var for 2 år siden. Ja. Da var jeg 10 år. Ok, da er jeg 12. Nei, men hva med deg? Barnehagen var jo... Hadde 6 kjæreste om gangen på barnehagen. Nå trodde jeg skulle si noe annet. Så tidlig. Første kjæreste... Altså, første kjæreste som var kjæreste, det må jo ha vært når jeg gikk inn i klasse, kanskje. Det var den første jeg var sammen med, sammen, ikke bare sånn. Du var sammen? Altså, det var 9. klasse? Ja. Det er jeg går inn. Ja. Faktisk. Se opp. Prøv ikke å poke ut øynene. Jo, men for dere som trykket inn på denne videoen, fordi det står girlfriend does my makeup, eller hva det den står, så er jo Amalie min girlfriend. Friendzone. Nå gjør jeg noe helt sinnssykt i sminkeverden. Jeg tar kremprodukt utenpå tørr. Unnskyld. Hva skal det her forestille? Hud? Kake, vi har kakekake. Nei, det er... ser litt sånn brun ut her, for liksom... Er det gøy med YouTube? Nei. Nei, det er derfor jeg driver med det. Ja, det er ikke det. Du må snu. Så... Nå er det vinter, nå er det viktig å se tan ut, da. Så er det derfor jeg tar litt sånn tan ut. Ja, faen, jeg blir skikkelig hvit nå med vinteren. Ok, hva er favorittfargene deres? Da er vel egentlig lilla og blå, blanding av det. Jeg har merket det på feeden på Instagram. Jeg vil kanskje si lyseblå. Grønt, nei. Grønt? Toppass. Nei, det er lyseblå og rød, kanskje. Rød er en sånn angripende farge, men lyseblå er litt sånn chill. Ja, vi sier lyseblå. Lyseblå er chill. Det er chill. Dette er vanskelig bryn, første delen. Jeg har prøvd bryn av andre. Ok. Andre bryn, og på andre siden. Hvor det står her imens. Jeg gjør det. Hvor skal du feire jul? Nå er det jo snart jul. Ja, det er jo det. Er det ikke? Nei, det er ikke jul. Men hvor pleier du å feire jul? I år skal jeg feire hos farmor og farfar. Vi bytte på liksom mamma sin side og pappa sin side av familien. Så det er enten hjemme eller hos farmor og farfar. Skjønner. Du da? Jo, jeg pleier å feire på hytta, egentlig. Altså, annet hvert år så kommer Mimmi og Bette, som jeg kaller det. Ah, ja, så kommer Mimmi og Bette.
Browse on fleek, the fuck? Hva er det skummeleste dere har opplevd? Når jeg satt på do i Spania og var matforgifta. Det var ikke dorull, ikke tørkepapir. Aori. Wow. Skummeleste jeg har opplevd. Det er vel å møte Amalie. Ha det. And I don't want the world to see me. Sånn som når du er på offentlige steder også, som du ikke har vært ved, og så plutselig så finner du ikke mora og faren din også. Ja, det var noe mindre da. Ja. Det husker jeg. Ikke noe. Mamma! Ok, men bare et sånt spørsmål til seeren da. Hvis du er jente, og så lurer du på noen sminketips. Ja. Nå sitter du her og sminker. Nå sitter jeg her. Jeg kan ta, ja. Aldri putte krem på pudder. Aldri putte krem på pudder, som jeg gjorde i sted. Det er viktig å ikke gjøre det, folkens. Jeg har ikke så mange tips, for jeg pleier bare å sminke meg, og så tenker jeg på hva jeg gjør. Det er så fint, det er gitt lille prinsesse. Men så, nå er det et spørsmål. Hvor gammel er du, han? Ja, hvor gammel er du? Jeg er en real 40s. Jeg er 17. Liker å si at jeg blir 18 da, men måned eller to. Så da er du født i? 99. Ok, nå er det det beste. Jeff. Highlighter. Det betyr? Det betyr livet, da. Det betyr livet. Det er det beste du kan få tak i. Og hva gjør en highlighter? Glitter som gjør at du... Glitter? Skal jeg ha glitter på meg? Det er skimmer. Skimmer? Bare gjør sånn. Ok, vil du ta det på selv? Ok. Ja, det er litt vanskelig. Skal jeg det? Det er så mye sånn at gutter tar på. Det er feil, jeg vet. Ok. Ja. Det beste med YouTube. Det blir vanskelig å ta meg seriøs. Jeg ser ut som en joker. Det beste med YouTube. Jeg synes vel kanskje det er å vise min hobby og hva jeg kan, som jeg er stolt av, foran veldig mange folk. Mm. Ja, det er det. Det er morsomt å underholde andre. Men ja, jeg ville anbefalt YouTube til alle som har interesse for å filme seg selv, eller filme, man trenger ikke seg selv, men filme ting, legge ut ting, redigere ting, ja. Mm. Litt sånn. Eller å ikke starte med YouTube hvis man... men det er viktig å ikke starte med YouTube hvis man ikke har interesse for det, da. Det er vanskelig å ta med seg det, men for det, liksom... Du tar litt over også, gjør du ikke? Over leppa. Ja, hvis du er litt stor. Der, du når du bør. Hva er det beste med dine? Hva tenker du, Anna? Hem. Jeg tenker da at... skal jeg ta litt her nå? Ja, det er deilig og forfriskende. Jeg tenker det beste er vel egentlig å samles, og så får du en følelse. Fordi det er en ting som skjer en gang i året. Så det er liksom en ting man får en følelse av, da. Now we're gonna finish this beautiful look with some fixed glass by Matt Freud. Nei, du må ikke gjøre det, da. Hvordan er det? Ok, da. Er du klar? Der, ja! Hva gjør den der, da? Da holder sminken hele dagen. Hele dagen? Ja, det er fantastisk. Da går jeg rundt på det nydelige fjeset her, resten. Nei, men nå er egentlig looken ferdig. Er looken ferdig, ja. Du, jeg føler meg fint. Tusen takk, Amalie. Du fresher meg. Nei, men ok, folkens. Tusen hjertelig takk for at du har sett denne videoen. Hvis du likte den, hva gjør du da? Da liker du den, oh yeah, og så må du sjekke ut Amalie, og så er vi tilbake neste tirsdag og, ikke vi, jeg er tilbake, tirsdag og fredag klokken 15:00. Oh yeah, ha det bra, du skjønner, hver gang jeg avslutter videoene mine, så pleier jeg å ta den i munnen, har du lyst? Vær så god.